Takk, president. Tall viser at en av tre selv har opplevd eller kjenner noen som ikke har fått nødvendig helsehjelp gjennom det offentlige ved psykiske helseplager. Historiene er mange, og det er særlig to budskap mange blir møtt med. Du er ikke syk nok til å få hjelp, eller ventelistene er så lange at det ikke er noe poeng. Og det er et paradoks, president, at vi ber pasienter bli sykere, tape livskvalitet og stå i en brattere motbakke før vi gir helsehjelp. Kapasiteten i tjenesten er for lav, og vi ser at andelen avviste pasienter øker, og at pasientene er sykere enn før. De som blir avvist kan bli etterlatt til seg selv, og blir ikke nødvendigvis veiledet til et godt tilbud fra kommunen, ideelle organisasjoner eller andre. President, Høyre mener at helsehjelpetilbudet må løftes over hele linja, for alltid fra lavterskel psykisk helsehjelp til helsehjelp i psykisk helsevern. Og da Høyre satt i regjering, så tok vi flere viktige grep. Vi klarte å få ned ventelistene, vi klarte å øke antallet årsverk, og vi stilte krav om psykologkompetanse i kommunene. Og vi må bli bedre på å hindre at psykiske helseplager får utvikle seg til å bli psykiske lidelser. Rask psykisk helsehjelp er et veldokumentert behandlingstilbud for psykiske lidelser som rammer de fleste, og i dag er det omtrent 70 kommuner som tilbyr rask psykisk helsehjelp. Høyre foreslår i dag at alle kommuner skal ha rask psykisk helsehjelp innen 2030, og for å fange opp barn og unge tidligere, ja, så vil Høyre starte forsøk med utvikling og opprettelse av rask psykisk helsehjelp ung, med styrket kunnskap om sosiale medier, mobbing og familie. Og president, helt til slutt så må jeg få bemerke at statsråden i sitt innlegg sa det var viktig å motvirke ensomhet. Det er jeg helt enig i. Ensomhet er en av våre største folkehelseutfordringer, og vi ser at flere unge og eldre opplever ensomhet, og vi vet at det kan føre til psykisk uhelse og redusert livskvalitet. Problemet er bare det, president, at regjeringen ikke gjør det i praksis. I fjor vedtok Stortinget, mot Arbeiderpartiet og Senterpartiet sine stemme, et forslag fra Høyre om å utarbeide en forpliktende nasjonal handlingsplan for å forebygge og redusere ensomhet. Det vedtaket har regjeringen valgt å ikke følge opp, og vil ikke vurdere det engang før i 2025. Blant annet så har Rådet for psykisk helse reagert negativt på det. Og på toppen av det, president, så har regjeringen altså valgt å kutte midler i statsbudsjettet for 2024 til å forebygge og redusere ensomhet. Tilskuddsordningen mobilisering mot ensomhet blir nå kuttet, og det får kraftige konsekvenser for helsefrivilligheten innen ensomhet og psykisk helse. Høyres klare forventning, president, er at regjeringen gjør mer for å forebygge og redusere ensomhet, og ikke bare prate om det.